Ja, dette var en låt som het Bare Dra, og bandet de kaller seg Roxvoll. Og Roxvoll, ja, det er jo to av medlemmene som er her. Jon Mossleth og Dag Inge Gundersby. Og Dag Inge Roxvoll, der ligger vi på Toten, det. Det er stedsnavn på Toten. Helt riktig. Mellom Raufoss og Rensvoll, er det ikke det? Helt riktig, det òg. I og med at de heter Roxvoll, er det noen av medlemmene som er der ifra, eller? Nei, men vi er like i nærheten og har sett skiltet. Sett skiltet, det var nok til at de valgte å ta navnet. Da var det avgjort. Jeg skjønner. Jon Mossleth, du er jo garva musiker, og før Roxvoll så er du kjent ifra Jets, og du er kjent ifra Exit, som på en måte er litt som bakgrunnen for Roxvoll òg. Stemmer det. Jeg har spilt i da det coverbandet Exit fra Toten, nei, i mange, mange år. Hele 80-tallet, eller hele 90-tallet, for å si det sånn, da. Og så har liksom begynt igjen litt nå de siste 2 åra, da. Ja. Og med andre musikere i Roxvoll, er det Exit-folk der stort sett òg? Stemmer det. Hans Magnar Østli er jo som starta Exit i 1985, vel. Og så er det Christian Sporild. Han begynte vel i Exit i ja, det måtte vært kanskje en 7-8 år siden. Så det er mye av de samme medlemmene, ja. Det stemmer, det. Og du Dag Inge, du har sunget Exit du har en god del år. Begynte i 93 og har vært med siden. Ja, akkurat. Trofast musiker. Ja. Men Exit er fortsatt eksisterende, det òg? Ja, vi har mye jobb på Exit. Vi har det. Vi håper jo at vi skal få en smooth overgang til å gjøre mer Roxvoll-jobber enn Exit-jobber nå framover, da. Ja, men hva er egentlig forskjellen på Exit og Roxvoll? Det må få frem her. Exit er jo kjent siden oppstart i 1983. Så var det jo et coverband blanda med danseband, pop, rock fra den tiden. Og det har vel vært modellen til Exit opp gjennom tiden. Og vi har gjort mye jobber og får mye jobber på det konseptet. Og nå har vi bestemt oss for å gjøre et studioprosjekt, da, som vi kaller for Roxvoll. Det vil si at det blir mer egne låter og litt annen stil, kanskje? Da blir det egenkomponerte låter og litt annen stil, ja. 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 Jon, er det noe dansebandpreg over dette? Eller er det litt mer som pop, country, litt sånn variert, kanskje? Vi går vel under sånn Det er jo så mye kategorier nå. Men det er sånn folkepop-rockband, kanskje. Litt sånn, noen syns at det er litt visepreg av noen av låtene. Og noe er litt country, men det er sånn folkerockband, da, for å si det sånn. Som kan spille til dans og på fester og ja. Nå er det litt tidlig med spillejobber. Når det kommer i gang med det, så kommer det til å ta på dekk rundt forskjellig. Både festivaler og puber og alle mulige slags stellinger. Vi kommer til å spille der folk vil ha oss, og om de vil ha oss til en dansekveld, eller om det er party, om det er en liten konsert, intimkonsert eller underholdning på en eller annen slags sted. Så vi stiller der folk vil ha oss. Legger du vekt på dansbarheten i låten når du lager dem, eller tenker du ikke så mye på det, i og med at du skal spille litt for variert publikum? Det er jo det vi spiller, er jo ganske enkel musikk, da. Hva skal jeg si, sånn enkel og dansbar takt. Så om det ikke er sånn typisk danseband, det er det ikke. Men det er jo dansbar musikk. Og det er jo blitt veldig mye norske band i denne stilen etter hvert nå. Sånn type som ikke er typisk danseband, men som spiller litt mer sånn, ja, hva, blanding av vise, country, pop-aktig musikk, da. Så, som også spiller til dans, da. Føler du kanskje at dansemusikken i Norge er på tur til å forandre seg litt? Blir sånn, omfatter litt andre stiler? Ja, jeg føler egentlig det at kanskje danseband er blitt litt kanskje ikke så glatt som det var sånn på 90-tallet og begynnelsen av 2000-tallet. At det er litt flere typer band som er danseband. De gamle dansebanda vil nok alltid bestå, men det kommer flere stilarter, da. Flere typer band som spiller til dans. Ja. Vi må si litt om låter. Dag Inge, vi har jo hørt en låt nå som het 'Bare dra'. Den var ganske uptempo. Nå skal vi snart høre den litt roligere enn den heter. Ja, hva het den att? Når du er nær. Når du er nær. Ja, det høres veldig rolig ut. Det er den sikkert òg. Ja, en sånn midtempolåt. Sånn fylt med kjærlighet og glede. Og kanskje man skriver den? Teksten har jeg og Hans Magnar skrevet, og så er det vel en Traveling Wilburys låt med, skrevet av Roy Orbison. Ja. Eller så er det du som har skrevet det meste av materialet ellers selv? Ja, jeg og Hans Magnar har et nært samarbeid på materialet vårt. Men vi avbryter litt med den låten her, vi. Så hører vi litt på den, og så prater vi litt mer med deg gutta etterpå.
Ja, fin ballade fra Roxvold, når du er nær. Og vi skal prate litt om tida framover for Roxvold sin del. Han har det jo singelslipp i disse dager, Jon Mossleth. Og første singel, den kommer ved juletid. Det var en fin julelåt som jeg spilte på radioen. Veldig ålreit sang, det. Nå blir det mer singler framover, blir det ikke det? Før det blir noe album med 10 år stunder. Stemmer det. Nå blir det singler. Nå kommer vi jo nå med disse dager med Veien, som er vår nyeste låt. Sånn som hva skal jeg si, musikkbransjen har endra seg nå, så gir de fleste artister ut mange enkeltlåter, som da blir lagt ut på Spotify og lignende tjenester, da. Og mer vanlig nå å gi ut flere singler før det blir noe album, da. Så samme med oss, da, at nå blir det denne Veien her, og så blir det sikkert en par låter til, tenker jeg, som vi kommer til å gi ut på singel, og så satser vi på et album sånn utpå høsten en gang. Det er det som er planen. Så første singelen kommer ganske tett utover da, utover sommeren og sånn. Ja, nå blir det Veien nå som er ute nå i disse dager, og så ca. en måned, halvannen kanskje, så blir det en ny låt, og så kanskje enda en utpå sensommeren, og så er det målet da å få gitt ut et album etter det, da. Dag Inge, hvis du ser bort fra albumet, hvilke andre planer har du nå framover? Blir det å prøve å få booka en mest mulig spillejobber eller ting etter hvert? Hvordan blir det? Nå blir det spillejobber som også står på tapeten, også for booka, ja. Også, ja, promotere oss sjøl. Det er jo mye av jobben blir jo lagt over på musikerne nå. Artistene og musikerne nå. Sånn arbeid opp imot sosiale medier. Markedsføre seg litt sjøl. Ja, Facebook og de tingene, da. Blir det utgitt noe fysisk album her, eller tvert det blir kun på digitalt dette her? Vi håper det skal bli et fysisk album. Ja, så det er vel Tylden fortsatt givet òg? Det vil han gi ut òg. Ja. Det kan jo Tylden, som sagt. Det er ikke så veldig mange danseband der lenger, og ikke kanskje ikke så mange i den stilen deres, men det er kanskje det som kanskje er flaggskipet deres disse dager. Flaggskipet til Tylden nå er jo Vassendguttene, det er jeg ikke i tvil om. Og så er det et par andre samme type band fra Vestlandet som de har. Og Ole Ivars er jo Så vi er av de små og nye som har gitt ut. Og Tylden er veldig flinke til å gi nye norske artister en mulighet. De har gjort om litt konseptet litt om, egentlig, siden Audun drev på. Det er blitt annerledes der. Ja, nå er det god del sånne viseartister og litt sånn par bluesband og litt forskjellig. Så vi føler vi på en måte er på rett plass nå. Vi gjør det. Men folkelig musikk, er det de satser på, får en si? Det er folkelig musikk, ja, som Tylden kjører på. Absolutt. Ja. Vi skal snart høre en av Veien, som jeg har spilt for noen uker siden òg. Men Dag Inge, er det noe mer du vil si om tida framover for Roxvoll? Eller har vi fått med det meste her nå? Bare få fram det du vil, så har du muligheten. Ja, jeg vil jo at alle skal inn på Facebook og like oss, og Spotify og like oss, og følge oss på sosiale medier. Og så 20.4 så er utgivelsesdatoen for Veien. Men Jon, nå får jeg takke for besøket. Hvis du vil ha sagt noe mer, så får du si det nå, holdt på å si. Nei, vi er jo veldig spente på hvordan den nye singelen blir mottatt, da. Håper jo at det skal bli en låt som kommer til å slå an på radio. Det håper vi absolutt, at lytterne kommer til å like Veien. Det er en fin låt opp for å nevne mange fine stedsnavn i Norge. Og det er en sånn kjørebil-trailerlåt. Det er det, så det skulle fenge mange folk som liker sånn musikk i dette landet her. Så vi håper at den kommer til å slå an. Da får du takk for besøket, begge to, og lykke til videre. Takk for det.